I denne sekvensen skal vi gå gjennom en stjernes liv i grove trekk. Fødsel, hovedserie, gradvis oppvarming, rød kjempe og hvit dverg. En stjerne er en stor lysende gasskule, som får sin energi fra fusjon, sammensmeltning av atomer i stjernens indre. Sola er vår nærmeste stjerne, men det finnes utallige andre stjerner i verdensrommet. Stjerner ligger ofte samlet i galakser. Sola og vårt solsystem ligger i galaksen Melkeveien. Vi skal nå se på stjerners fødsel. Stjerner blir født eller dannes i store gasskyer i verdensrommet. Disse skyene består i hovedsak av hydrogen. Gravitasjonskrefter fører til at gassen begynner å trekke seg sammen mot et senter, og en stjerne kan fødes. En sky er ofte opphavet til mange stjerner. Mens gassen trekker seg sammen på grunn av gravitasjonen, vil den potensielle energien frigjøres i form av varme. Hvis massen er stor nok, vil temperaturen nå ca. 1 000 000 kelvin. Den høye temperaturen i gasskyen vil føre til at hydrogenatomene i gasskyen vil begynne å fusjonere til helium. Denne fusjonsprosessen frigjør energi og er brennstoffet til stjerner som sola. Når fusjonsprosessen er i gang, sier man at stjernen er i hovedserien, som er den lengste delen av stjernens liv. Sola er midt i denne perioden, og har levd i ca. 4,5 milliarder år. Hvor lenge en stjerne lever, kommer an på massen. Tunge stjerner vil brenne sitt hydrogen fortere, og vil følgelig også dø fortere. Slutten av stjernens liv er ofte den mest dramatiske. Hva som skjer når stjernen dør, er avhengig av stjernens masse. Vi deler opp stjernene i små, middels og store stjerner. Med små stjerner mener vi stjerner med masse under halvparten av solas. Som tidligere nevnt vil mindre stjerner leve lenger enn større og tyngre stjerner. Universet er bare ca. 13,7 milliarder år gammelt, og ingen små stjerner har ennå rukket å dø. Derfor vet en ikke hva som vil skje når hydrogenet er oppbrukt i kjernen. Man antar likevel at de små stjernene vil trekke seg sammen og bli hvite dverger uten å gå gjennom fasen som røde kjemper. Hva en rød kjempe er, vil bli forklart senere i sekvensen. Middels store stjerner er stjerner med masse opp til ca. 15 solmasser. Når hydrogenet i kjernen er brukt opp til heliumfusjon, vil kjernen begynne å absorbere dette heliumet, og stjernen trekker seg derfor sammen. Dette fører til hurtigere fusjon i kjernen, og temperaturen i kjernen vil øke. Samtidig vil de ytre lagene i stjernen utvide seg, og temperaturen i de ytre lagene vil synke. Stjernens ytre får en rødlig farge. Vi kaller da stjernen for en rød kjempe. I kjernen kan temperaturen bli så høy at helium fusjonerer videre til karbon og oksygen. Når heliumet er oppbrukt, vil all fusjon stoppe. Kjernen klarer ikke å bli varm nok til å starte fusjon av karbon. I stedet vil de ytre lagene av stjernen slynges ut. Og man sitter igjen med en hvit dverg. Dette er en tettpakket kule, som oftest av karbon og oksygen, som er veldig varm når den dannes. Men siden den ikke har noe energikilde, vil den gradvis bli kaldere.
Store stjerner vil få høye nok temperaturer til at fusjon av tyngre stoffer starter, etter at hydrogenet og heliumet oppbrukt i kjernen. Heliumet fusjonert videre til karbon. Karbon fusjonerer videre til neon, neon til oksygen og oksygen til silisium, slik figuren viser. Den siste fusjonsprosessen etterlater kjernen hovedsakelig bestående av jern. Når dette skjer, har kjernen brukt opp alt sitt brennstoff, og kjernen vil kollapse. Denne kollapsen utløser store mengder energi, og utarter seg som en eksplosjon. Dette kalles en supernova. Eksplosjonen varer i noen uker eller måneder. Dette veldig kort tid med tanke på at levetiden til en stjerne var millioner eller milliarder av år. I løpet av denne korte tiden frigjøres mer energi enn sola gjør gjennom hele sin levetid. Og supernovaen kan lyse sterkere enn hele sin galakse til sammen. Den gjenstående kjernen vil nå ende opp som en nøytronstjerne eller et sort hull. Først forklares hva en nøytronstjerne er, før vi etterpå ser nærmere på sorte hull. Gravitasjonskreftene i det som igjen av stjernen etter supernova-eksplosjonen vil være så sterke at elektronene ikke klarer å holde seg i bane rundt protonene. Elektronene penetrerer atomkjernen og danner sammen med protonet nøytroner. Vi ender derfor opp med en stjerne som kun inneholder nøytroner, derav navnet nøytronstjerne. Dette en stjerne med liten utstrekning, ca. 10 km i radius, men med en enorm tetthet. Hvis kjernen etter supernovaen tyngre enn omtrent 5 solmasser, vil den kollapse helt inn til et lite punkt. I området rundt dette punktet tyngdekraften så stor at ingenting, selv ikke lys, kan slippe ut. Dette området kalles et sort hull. Stjerners liv fra noen millioner år til mange milliarder. Man kan derfor ikke observere en stjerne gjennom et helt liv. Og all den viten man har om verdensrommet stammer fra observasjoner gjort på forskjellige stjerner. Det blir som å ta et stillbilde av jorden og prøve å finne ut hvordan menneskers liv utvikler seg. Denne sekvensen ment som en introduksjon til emnet, og hvis man ønsker mer informasjon, det mange gode ressurser på nett.